Der er den. Ja, men. Pass, pass, pass med vinduet. Kom hit, kom hit. Rett ned til høyre. Ta dem opp her. De er rett utenfor. De er i det blå, så vi kan bare beskytte inngangen. Vi er utenfor. Vi er utenfor det blå. Er vi utenfor? Fuck. Åja. Jeg har penkiller, liksom. Jeg har medkit på meg. Ok. Jeg har første. Jeg har det. Jeg har medkit på meg, rett oppi trappa. Jeg dropper første. Ja. Nei, men eller ja, det var ganske dårlig tid. Jeg har ikke noe sky, ok. Penkiller, hva vil du ha? Nei, jeg har tatt. Bare skal vi løpe ut, da. Vi må prøve. Eller skal vi hoppe ut? Nei, vi kan ikke gå på topp. Vi må ikke gå ut fremme. Vi kan gå i her. Her er det bak. Jeg er utenfor, Du ser det. Hva faen, du sitter midt i siktet mitt! Å, meng. Dere må ikke gå på samme vindu. Han er her inne. Under trappen. Fucking shit! Jeg har ikke mer skudd! Det er en av de gutta garantert skudd. Han har hagleskudd, han du drepte. Luta. Magnus, dekker han. Hva skal jeg? Bare opp her. Dere er i cirkelen, ta det rolig. Det er en fiende igjen. Det er to fiende. Yes! Woo! Winner, winner, chicken dinner! Det kom en bak din, og du sprang inn. Og så skjedde jeg 40 skudd! Og så, der ser du hvor bra Saigon er, det er dagen. Ah, helt krise. Bare rydde gangen.